Alright, mine damer og herrer, velkommen tilbake til en ny video her på Lodosara Gaming kanal. I dag så spiller vi Fall Guys, utrolig morsomt, og vet du hva? Dette er Battle Royale, på en måte du skal gjennom forskjellige maps, og man blir mindre og mindre jo lengre man kommer, så du må komme på topp 50% tror jeg, for å komme videre til neste map. Klarer vi 1000 likes på denne videoen her, så skal Sara også spille Fall Guys. Hvis dere vil se Sara spille, 1000 likes, det er opp til dere. Alright, så greia her er at vi skal bare komme oss til målet, så har vi på en måte kvalifisert oss. Innenfor 50% spillere da. Så det er halvparten som blir borte. Ok, er vi klare for det her? Ok. Er vi klare for å løpe her? Ok, hvor er det vi skal gå nå egentlig? Så det er noen dører du ikke kan på en måte gå forbi her. Vi får se. Og de er så søte, vet du. De strekker seg. Jeg har bare en rosa sånn ugle. Er det ugler eller? Kom igjen! Stup! Ok, det der var mega fail. Hopp! Pass dere! Ok, vi hopper. Ok, hvor skal vi? Ok, det er til høyre her. Det er greit å holde seg liksom litt bak. Ok, det er til venstre her. Folk har peiling, ass. Folk har gode spill her. Og de tråkker på deg som en gærning, liksom. Wow! Ok. Deilig. Vi er innenfor. Hopp! Og til høyre her nå, se folk bare flokker seg sammen, dette. Løp! Og hopp! Yes! Vi kvalifiserte oss. Topp 50%. Ok, så det er det neste hinderløype. Spørsmålet er, klarer vi det, eller ikke? Nå ser vi hvem som blir borte, altså. Let's go! Deilig. Alright, så det er faktisk neste map. Det er forskjellige ting du skal gjøre for hver eneste gang. Hva blir neste? Fotball? Hva blir det? How to play. Memorize the icon on the tiles. Ok, hva var det jeg skulle gjøre der? Match the icon on the screen to avoid the slime. Ok, så jeg må se på skjermen, og så må jeg stå på den, tre. Ok. Hva skal jeg gjøre? Hæ? Match. Ok. Jeg skal se på skjermen, så skal jeg hoppe på det som er riktig. Kirsebær? Er det her? Yes, vi står riktig. Vannmelon, banan. Druer. Banan. Og det er vanskelig. Druer, appelsin. Hva blir det? Druer, over her. Det er riktig. Alle hoppa liksom. Ok, nå må vi memorisere igjen. Fersken. Ok, vannmelon, banan, fersken. Ok, klarer vi det her nå? Vannmelon. Fersken. Er det vannmelon? Er det her? Ja! Vi klarte å huske det. Ok, vi lever enda. Og vi kvalifiserte oss. Vi måtte bare memorisere bakken. Og så måtte vi se på skjermen, så måtte vi hoppe opp på liksom det skjermen viste. Og jeg trodde jeg skulle tape der. Yes, vi er videre. Og da er det, hvor mange er det igjen da? Ok, det er 27 stykker som fortsatt er med videre. Ok, nå blir det tøft der. Ok, hvilket map er det her? Ok, vi er på Slime Climb. Outrun the rising slime and survive through obstacles. Reach the finish line. Ok, vi må bare komme oss til målet. Ok, fy søren, se på det brettet her, da. Det her er skikkelig brett, ass. Ok, nå må vi fokusere her. Kjapp oss. Løp! Jeg håper ikke de tråkker på meg nå, ass. Nydelig. Og så må vi vente her, Sånn. Oi, folk kan bli kicka ned, det er det som er problemet her, men vi ligger godt an, faktisk.
Vi ligger veldig godt an. Wow. Oh, jeg blir most, Ah. Hei. Den driver med sabotasje her. Folk har driver med sabotasje. Jeg kommer meg ikke forbi. Ah. Så nå blir de kicka ned her. Hopp. Hopp. Ja da. Oh. Nei, så tryner vi. Nei. Fy søren. Da må vi begynne på nytt igjen, tror jeg. Men da er det forskjellige runder. Vi skal fortsette. Jeg trodde jeg hadde det. Her har vi den beste duden, vet du. Ok, vi går tilbake igjen. Vi prøver en gang til. Nå skal vi se hvor langt vi kommer, folkens. Alright. Litt poeng der. Det spillet her er så vanskelig, men samtidig så utrolig gøy. Ok, vi prøver igjen. Altså, første brettet er egentlig ikke så vanskelig, for da er det på en måte, da må det bare være bedre enn 50% av spillerne. Men igjen, det er utrolig mange gode spillere. Men vi kom oss til tredje på en måte kartet, og det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Deilig. Ok, klarer vi å fylle inn absolutt alle sammen nå? Der, ja. Ja. Dizzy Heights, det spilte vi statuer, tror jeg. Jeg tror dette var kartet stad. Jeg tror alltid det er det kartet her. I hvert fall i første gamet. Ok. Ok, nå har vi varmet opp. Ok, vi starter i hvert fall ikke bakerst, så det er bra, det er bra. Løp! De er så søte, de kyllingene der, ass. Wow, jeg ser ingenting, ass. Det er helt kaos. Det er helt kaos. Altså, vi blir jo kastet frem og tilbake her. Sånn, nice, nice. Og det er utrolig mange som ligger foran, altså. Vi må bare sørge for at vi gjør det bra her nå. Dodger det der. Litt til høyre. Oi, søren meg. Der, ja. Ok. Nice. Vi ligger faktisk ikke så dårlig an. Og hopp. Hopp, nå er det mange som faller ned her. Her er det mange som sliter, og det skjønner jeg, for det er ekstremt vanskelig her. Hopp. Yes. Løp. Ok, her må vi hoppe, her må vi hoppe. Hopp. Nydelig. Dette klarer vi. Det brettet her klarer vi. Opp, opp, opp. Og jeg ligger faktisk ikke dårlig an i hele tatt. Jeg ligger faktisk veldig, veldig bra an. Nice. Vi klarte det. Au. Der er runden over. Og vet du hva? Jeg håper vi kommer til et kart nå som vi ikke har vært borte. Hvor mange ble eliminert nå egentlig, ja? Ok, det var ikke halvparten engang, så det var sikkert 30% av spillerne. Det er 43 stykker, så 17 stykker ble eliminert. 30% faktisk. Alright, hva blir neste kart? Ok, hvilket kart er det da? Si at det er en bra runde, si at det er en bra runde. Hvem er det? Eller har han klikket? Har spillet klikket? Nei, den har ikke klikket. Bra. Move between rotating rings to avoid... Ok, ok, så jeg må få bli oppe på plattformen. Den sylinder der kommer til å spinne rundt, så jeg må ikke falle ned på en måte. Her må jeg spille smart. Ikke bli dyttet, liksom. Ok. Ok. Vi er råe. Nei! Så faller jeg ned! Med en gang! Det der var dritvanskelig. Alright, da prøver vi igjen. Fy søren. Så kjipt. Vi prøver en gang til, så ser vi hvor langt vi kommer. Neste gang vi har en sånn video som det her, så er det Sara som spiller. Hvis vi klarer 1000 likes på denne videoen her. Og det er så mange som spiller det spillet her også. Det fylles opp veldig, veldig fort da. Det spillet her er kommet for 4 dager siden, tror jeg. For dere som ser den videoen nå, så er det 4 dager siden det spillet her kom ut. Så det er veldig, veldig ferskt da. Veldig, veldig ferskt. Ok, så vi er på samme map igjen som vi var på i stad. Det er bare å komme seg førstemann til mål. Jeg begynner å kunne liksom det brettet her. Jeg tror den verste var å memorisere liksom type frukt som var på gulvet.
Det var ikke så lett. Alright. Begynn. Hallo. Der, ja. Hei, hvorfor begynner vi bakerst nå? Løp! Deilig. Ok, så vi bare løper rett fram. Hold oss i fokus. Det er for mange, vet du. Det er det som er problemet når folk klumper seg. Da blir det kaos. Nice. Ok, vi ligger godt. Yes! Ok, det her er topp 10. 100% topp 10, liksom. Ok, vi dodger ballene her. Easy. Klarer vi å dodge der? Nice! Åh! Blir vi topp 10, eller? Jeg tror søren meg vi blir topp 10. Hvis vi klarer det, så er jeg synssyk. Da er jeg faktisk synssyk. Nei, vi blir ikke topp 10. Jeg tror ikke det. Det er allerede folk som er inn snart. Hopp! Nei! Åh, der ødela vi det. Det var sjansen vår for å få topp 10. Det er helt kaos. Ah. Det er baller overalt. Ah. Shit. Hva skjer? Nei, jeg blir eliminert. Nei, jeg ble akkurat eliminert. Er det mulig, folkens? Ok, uansett, jeg håper det storkoster dere masse med videoen. Vi får se om Sara kommer lenger enn meg, for jeg kom til maks tredje map, og jeg prøvde tre ganger. Jeg er fornøyd. Er det challenge, eller? Det er challenge.